valgte å studere religion, etikk og samfunn, fordi at uansett hvor man går, så kan man møte folk av forskjellige bakgrunner og kulturer, og ha økt toleranse og forståelse, for det vil alltid være positivt. Det er gode og hyggelige forelesere, og vi har også variert undervisning med gruppeseminarer og vanlige forelesninger. Etter ferdig bachelor så har jeg tenkt å gå videre på master og ta PPU etter det igjen for å bli lektor. Studiet fokuserer på aktuelle spørsmål om religion, etikk og samfunn, både i historisk tid, men også fokus på det moderne. Gjennom studiet så har du muligheten til å se religion og livssyn i praksis, gjennom forskjellige ekskursjoner, der du får se faktisk hvordan mennesker praktiserer sin tro og sitt livssyn. Så jeg vil oppfordre studenter til å gå ut og se hvordan dette er i praksis, og ikke bare i teorien.